sa att det hade gått fort och så att det var tidigt. This life makes sense. Can anyone tell what I've done? I miss the life. I miss the colors of the world. Can anyone tell where I am? 'Cause now again I found myself so far down. Life makes sense, but now I can't tell what I've done. And now again I found myself so far down, away from the sun shines to light the way for me. 'Cause now again I found myself so far down. Oh,
Jeg tenkte 90 grader feil, men det var så bra med kalsjøl, så jeg tenkte bare å sønte. Det er bra det her, Kurt. Ja. Ja. Perfekt det. Det er dykk også, på det. Ja. Det var så lenge vekk. Rolig og fint. Ja, ja. Ikke noe stress. Ikke ting. Eneste... Jeg hadde jo to dykkekomputere. Ja. Klokka meg og den på armen. Ja. Og begge er tomme for batteri. Ja, det er det. Kom jo. Ja, det er jævlig greit, men det er godt, det er godt for å ha vært.